Ja. Nei, de bruker jo ikke balsam. Jeg kan ikke, ikke. Ja, jeg vet ikke om det er balsam. Balsam er det som gjør på myk, som ikke bobler. Ja. Og balsam gjør at du kan greie ut. Balsam gjør at du kan greie ut. Men ikke! Ta balsam på hodet bunnen. Det var ikke skjent. Det var ikke Ja, det ser jeg. Ja, det ser jeg. Ja, jeg vet det. Men, ja, men det er sykt vanskelig å børste håret uten å se. Nei, meg. Men det hadde vært verre hvis det hadde vært også sånn. Ja, jeg husker det. Det var ikke bra. Jeg føler vi mangler noen. Altså, der er min nabo. Nabo meg. Men ikke nabo. Jo. Det. Det må de ikke være med, bare samme nabolag. Nei. Nei. Nabolag er nabolag. Nei. Nabolag er de to personer. Man kan ikke si at Sofie er nabolag til Grete, eller at Kira er nabolag. Nei. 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 Nabolag er de. Se, sånn som Kristoffer har nabolag. Vi skal ikke være nabolag. Du er ikke naboen min, jeg. Ikke deg, han andre. Han er ikke naboen din. Han bor i blått. De andre som bor i blått er naboen. Han er ikke naboen. Jeg går i korps, by the way. Skal du bli i korps? Nei, jeg er ikke. Da må du begynne i... Da må du begynne i... Du kan ikke begynne i noen av dere. Det er veldig gøy. Som har bodd på Nordnes i 50-60 år. Ja, ja, hallo, liksom, altså, Nordnes bataljon er jo den fineste bataljonen i Bergen. Nei. Jo. Ja, til og med de andre bataljonene. Noah, du er ikke så god å tro. Ja, det er de andre. Det er akkurat som å si at Russland sier til Norge at Norge har det beste håndballaget. Det er ikke sånn det fungerer. Nei, men lederen av de andre bataljonene har sagt det. Ja, for dette vet du, for du har jo vært fineste, er det ikke å gjøre verst? Broren min, han var mye høyere opp enn henne. Ja, jeg er sånn der... Sånn luser. Ja. Hva? Skaffer dere? Ja. Hva var broren din da? Ja, men da... Hva vet han var høyt oppe? Han kunne nesten bli valgt. Til... Der er Frida! Der er Frida! Sjef av hva? Der er søstre til Nina. Hæ? Frida! Hun går til... Hun er over stadion. Ring hun! Hun kommer til å legge på. Ringer du henne? Jeg er på vei. Ta meg ut, Ola! Vent litt! Frida! Frida! Sånn, jeg ringer. Du har en buss full av syvendeklassinger. Kom og snakke. Så reagerer jeg ikke. Hei! Hei! Vi ser deg! Du er der med rødt kål, vi er i buss. Vi lar. Men er du først når hun sa sånn, hva?
Fordi at Emilie har en sånn genser med en klesseng. Og så en morgen så var jeg veldig sur, så sa jeg, hva er det klesengen? Har blusen din falt av? Og så kjente hun en stepp av det var med sin. I dag, hun snakket til meg, i dag etter at hun så kalt Nina, hva er det knesset? Jeg hadde ikke kjent hvis Daniel og Haider hadde kommet inn. Men de prøvde ikke. Hva mener du egentlig med Daniel? Kira sa, ja, men jeg er syk, siden vi skulle løpe nå, nesten med en gang. Vi skulle... Ja, men du er jo kjent. Du overrasket meg, jeg kommer inn, men ikke Kira og Nina. Nei. Hæ? Hvorfor er de av og med å komme inn? Nej. Det är jag.
tenkt. Mange er meg. Vet du hvem en er? Kan du ha de to meter til? Ok. Kan han vinne? Jeg tror det. Hvis hun spilte Pokemon Go, så må hun. Det er jo også Candy Crush. Det er bare mamma. Hun skjønte å være avhengig. Mamma spilte det sånn en gang om dagen. Det er noen som kommer der da. Jeg har hatt en telefon. Ja, da er jeg avhengig. Nei, det er ikke veldig. Du kjøper. Man der kommer han med. Oi. Jeg kommer til å ha litt senere i dag, da. Hva er det du starter? I buss også, i stedet for å kjøre på skolen, så begynner vi til siden. Det var det ikke startet. Hvorfor? Ikke startet, altså. Du stanser. Kanskje du bare... Ja, det er jo veldig godt det der. Der kommer han her. Hvorfor? Sitte med. Too late. Vær så god, hvem er det? Ja, det er kjærlig. Emma. Men kan hun bare ringe oss? Emma er litt fri, det er bare flere enn fordi hun bor. Det er en dame. Det er for flere litt. Er det mulig å ringe henne? Jeg kan ikke, jeg er i vannet. Ja, da ringer jeg, det har skjedd for å bli sånn. Ja. Nei, det var det jeg trodde.
Oh,
Kul, han var redan på kommentar.
Det ska vi köra då. Ingen folk glömt ingenting? Nej, så var det. Tack för att du var med. Ha en fin dag. Ha det bra. Vi skal dele ut, og vi må bare få gjort det. Ja, det må vi jo få gjort, og det skjer ganske fort, faktisk. Det er midt i neste sand trekker vi, og når neste sand er over, så får vi ned dit. Ja. Ja, det er altså billettet til Kirk Franklin torsdag, som han kommer til Norge, til Kristiansand, til Q42. Og hvis du har lyst og mulighet til å få komme ned til Kristiansand, så har du også mulighet til å få tak i to billetter. Hiver deg på den siste runde nå. Og i dag er vi ute etter, ikke Kirk Franklin da, men en annen Franklin som er artist, og vi er ute etter da fornavnet. Ja, vi er ute etter fornavnet, og vi skal trekke nå, og vi skal gå så langt med å si at det er Queen of Soul. Ja. Så da burde jeg gi deg litt. Og hjelp til enda mer. Ja, men det er så close nå at hvis du har ville på telefonen, så kan du klare å skrive det. Mens du hører David André Østby med en låt som heter Hele himmelen. Himmelkongen som kom ned med barmhjertighet i hvert et sted. Du er midt i blant oss. Du som skapte verden ved et ord, brakte himmelriket til vår jord. Du er midt i blant oss. Hele himmelen var kommet frem, for du valgte hele himmelen kom nær til oss. Hele himmelen har kommet med. Alle dager vil du være med. Hele himmelen kom nær til oss. Thank you.
Ur av evigheten i vår sjel Som et enskild av din kjærlighet Du alltid i oss Gud, denne skatten din skrukne kar Så din nåde kan bli åpenbart Du alltid i oss der med hele himmelen. Vi har fått en vinner av dagens, eller si, det siste døgnets konkurranse, ja, det er riktig å si. Ja. Vi har gitt dere et døgn å finne ut etterpå, og vi spurte etter et navn med etternavn Franklin. Ja, fikk jeg mer og mer hjelp etter utover sendingen da, i dag med hvem vi var ute etter i dag, men svaret da, denne solartisten, eller Queen of Soul, det jo Aretha Franklin. Det den som dessverre gikk bort for ikke så veldig lenge siden, men musikken og det hun har gjort vil jo leve, selvfølgelig. Og vi har altså trukket en vinner, og det I dag det Geir Låtveit som har vunnet. Gratulerer, gratulerer! Gratulerer til Geir! Du har to billetter tilgjengelig til Kirk Franklin førstkommende torsdag. Det må jo være veldig fint å bruke en torsdagskveld på. Det må bli stas, ja. Du, da skal vi ta med oss en sang til vi nå, før vi skal også høre fra Martin. Ja, det skal vi. Social Club Misfits har kommet ut med ny musikk. Tuyo, det et spansk ord, betyr han min, og jeg hans. En kombinasjon av engelsk og spansk i denne låten her, veldig fin. I can leave my whole world in your hands, let you hold it together. Like today was forever Siempre dice lo mismo que ayer Nunca me dejarás Yo no sé de dinero Ni mucho de la fama Pero sé que te quiero Y sé que tú me amas Que se escuche en el cielo Lo gritaré con ganas Que soy tuyo Y todo me empezó como un sueño, hacerte sufrir nunca fue el intento, el corazón mío frío como el invierno.
stay in Puerto Rico. We're stronger than ever, the hurricane cannot defeat you. I promise that he'll never leave you. He'll never lead you in the wrong way. I'm gonna take out and leave you. Jag vet inte om jag har någon intresse, jag tänker en PM-en. Nej, men det går. Ja, man kan. Det går. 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 Det